hugti av koparormen så døi han ikke. Hei, hjertelig velkommen til Verklighets.fo, og i dag så vil jeg snakke om emnet endurføying. Vi får snakke om hva endurføying ikke hva endurføying hvor et menneske må fødes av nødjon, hvordan et menneske vil født av nødjon, og når et menneske vil født av nødjon. Først får jeg snakke om hva som endurføying ikke Men som många som tok imot i honom gav han mått av være bøtten gods. Tøyman uttrykk var navn hans herre. De født ikke av blåe, heller ikke av holdsvilja, heller ikke av mannsvilja, men av gode. Og jeg får nevne nødje punkt som endurføying ikke Nummer 8. Endurføying ikke nækka og i arvas, vil også ikke av blåe. Tal sier, om du en forelder som tryggvande, så det ikke øynsbetydende vi til at du øysen tryggvande. Nummer 2. Endurføying fast ikke læ av eknon ertvoldom. Det stender ikke av holdsvilja. Lykkes med baden ikke av nekran lodui eller kan bruka sånne medgivere født, så løs kunne vi heller ikke sjølve vi ekner medgivere endurfødt. Nummer 3. Endurføying ikke nækka som mennesker kunne gjøre fyri okkom. Det stender ikke av mannsvilja, men av gode. Ikke menneske lukka mykje hvordan størst eller tøyande for religiøse støva så kunne de ikke gjeva øre menneskene parst i endurføyingene. Nummer 4. Endurføying ikke en likamlig brøyding, det en andelig brøyding. Endurføying ikke startar eller stegerbrøyding. Hin endurfødde han heldur fram av livet hjørne. Vi tog for i eia at æra sin herre og frelsere. Det er ikke noe mye av en mentonærlige eller intellektuelle oppfattan av hva endurføying Et menneske kan ha religiøse kunnlaga, være sett til kristelige tjenester og være en praktikere uten å være født av nødjon. Det finnes mange slik. Teoretisk kan en vite hva nøye til endurføying uten sjølver å være endurfødder. Nummer 6. Endurføying ikke en menning eller en stigvis vøkstur av noen andalige livet. Nummer 8. Endurføying ikke siderskifte eller kjølsbød. Her skjønnelige venner blir avlagte. Endurføying ikke en brøyding av medferd, det en brøyding av menneskene. Endurføying ikke øyne eller en under troerlære. Det blir til å være velmåttor i sin religiøse oppfattan, og være døptor, konfirmerer, limer inn i kristelige samkommer, gjenga møte, sundagsskola, være lærere i sundagsskolen, hava åkt eller annet virke i samkommene, enda praktikere, prester, og tau ikke være endurfødder. Jesus sier nemlig vi en god røknavn, religiøse og seliga mann, at han måtte endurfødes, om han skulle slippe til himmels. Det som endurføying og det bare 8 punkt. Endurføying til en andelig brøyding, som best god førerfri av virka. Hvor må et menneske være født av nødjon? Jøkken sinnsynene fikk Adam en sindige natur, og øyne før at hans etterkommeren, øysene to og født ved hese sindige natur. Linte og sindige natur okkara vil kalla holde. Tog troan holdsens futtjenskaper mot gode. Ta djever seg jo ikke under lovgods, og kan heller ikke gjøre det. Og de som i holden kunne ikke toknas gode. Vi har en natur, tal sier at vi likamlig føying okkara har vi ikke andelig evner som kunne gjøre oss førfyre at av hod til skilja og njóta det som god hører til. Gjøkken endurføying får vi til andalige naturene som gjør oss evnene til å skilja og njóta det som god hører til. Nummer 2. Mennesker må fødes inn i et andaligt rujtje som det ikke av naturen kan sutja eller komme i. Best en andalig føying kan føre inn i andalige rujtje. Årene føtter av nødjon, mestje av fromalen øysene føtter ur erva. Hetta sier hun kviane henda føyingen kommer. Likamlige føyingen av menneskene og av hjørne. Men hin andalige føyingen gjør opprunna sine gode og av himmelen. Nummer 3. Bibelen sier at mennesker dekt og i misbrotten og synden søgnet. Degen mestjer skyldnaver. Det at være skyldig fra luftkjeldene som god å være degjør andalige. Jeg tror at mennesker av natur og ikke øyer andaligt liv endurføyingen nøye. Hvordan være et menneske så født av nødjon? Jesus viser at trudja loder og i samvirka til endurføying. Nummer 8. Årgods Bibelen. Jesus svarer, sannelig sier til her, vær ikke født av vattnet og anda, kan han ikke komme en rujtje gods. Vattnet som vi omtaler her årgods. Vattnet her har ikke blitt dopa gjøre. Endurføyingen vil virka tjøkken årgods. Bibelen. Vatten blir nødt å rønse i okkara, for rustje og øren, og kan ledja seg for sjånene. Såleis vil årgods rønse sinne syndarans,
fra skøyvar hugsan God og frelse hansara. Har jo året vil lise og tro. Nummer 2. Heilige anden. Vi året Guds samt for heilige anden menneske syndtarra. Og han røyner at avvirka og løya teg at seta sitt avlit av Jesus. Og i så løte som syndaren tror, teker heilige anden bostad i honom. Og han vil vi andan innsiklavur som ogn og Jesus hever kjepp seg. Heilige anden gjør honom lod og guddomlære naturen og ønsker at løye hinn endurfødda sannlagsvegen. Endurfødingen hun kviler ikke at kjenslen okkara, men en negativ tryggere grundleie som Jesus og året hansara. Bibelen. Nummer 3. Gås endurfødingen hender. Endurfødingen hender tar vi tryggva Jesus og verskansere av Golgata. Nicodemus spyr i vers 9, hvordan kan dette være? Og Jesus svarer ved en hending i gammaltestamentet, for at løse hvordan en syndere vil endurfødder. Og hese hending for å lese nå. Av venom var født ikke utholdet. De tala om møte Goti og Moses jo søtte hvor fører tid ut av Egyptalandet vi okkon, ta i vidt skulle dodge her i øymørsene. Her jo hverstje brei etla vatten, og henta vanlige føye bøyer okkon i møte. Ta sendi herren øydre armar med til fölkje, og tar bide fölkje så en mong døye ursel. Fölkje kom til Moses og sier, vita var synda, du vita var tala med herren og med her. Bid til herren at han teker armarna fra okkon, og Moses ber for fölkjenom. Ta sier herren vi Moses, gjert her orm, set han av stong, så skal øyne kvør i bidet og hikker av han liva. Moses gjør det av kåparorm, og sett han av stong, ta inn jo ormur hei bid i okkom, og han hukte av kåparormen, så døye han ikkje. Ans og Moses sette opp ormen i øyemørsene, så skal menneskesåneren, Jesus, være lykter opp, for hvert han som tror skal hava evigt liv i honom. Du så elskar God heimen at han gav sånn som hin øynbarna. For hvert han utrur av han skal ikke fortapas, men hava evigt liv. Synd. Han så ursel synda i øymørsene, så leis hever öll mannakten synda i møte gode og i hugsan, åren og verskon. Nummer 2. Dømer. Av samme hatt som synd torra for det rettvisa dømgods iver teg, så hever God oppenbæra røysyna iver syndena. 3. Omvending. Ursels menn jotta og bo om fyrgjeng for syna synd. God krever jo at syndaren fer anna sinne og vende vi. Nummer 4. Oppenbæring. Av samme hatt som God oppenbæra i Moses gvussut har ormbyttna urselsmenn kunne være bjergare, så hever God oppenbæra sin ved til frelso. Nummer 5. Frelso mial. En kåpar ormur var gjørdur såleis at öll ut tilhalden kunne sutja han. Til hesa samarbeiding Jesus brukar. Og som Moses lyfti upp ormen, så måtte Jesus være lytter opp av krossen, for at utvia frelso, for det synda byttna mannatna. Nummer 6. Treidnar. Tann som hyggur. Høas kåparormeren var lyttet opp, så var det ikke noe mykje at bjerga honom som var biten. Og nok for i biten var, måtte hyggja av kåparormen for å liva. Kristus deir for alle synder heimsins. Tøvere alle synder heimsins ikke frelster, men best hei som taker mot Jesus og tryggva han som frelsare og herre. Og det var hektar som Jesus måtte vite han sier. Ført han tror han Jesus skal ikke fortapast, men hava evigt liv. Johannes 3:16. Hei av Israel, utbiten våro av øydrormenom, fingo ikke bo om a bia, gjøre gau versk, eller gjalda nekka for å vinna seg helsebåt. Hei skulle best asanna at de tørva i bjergjeng. Av samme hatt vil syndaren i det avmynter om at vi genga neisvina, og sujan seta sitt alit av Jesus versk, og takk imot honom vi trunne. Nummer 6. Urslite. Han døye ikke. Og i så løte som en urselsmæver var biden av en øydrorme og hukte opp av kåparormen fikk han nytt liv. Han var så å si føtter av nødjon. Samme hendur og i så løte tar fortapte syndere, tror evangelium og teker imot Jesus. Når kan et menneske være født av nødjon? To som ikke syndene kan selv svære som spørninger. To evangelium tøyn og i heseløte. To vil endefødt og i så løte som du vender deg til Jesus og lyder av han som din herre og frelsere. Kom som du til Jesus. Nå forber deg om at lyda og år og løfte Guds. Kvil i versen som Jesus gjør det for te. Kom som du nu til Jesus,
så som I vantryck ver blind. Blå som rann ur hans sorg, rensar fra alla synd.